Kristine Bonnevie, en kvinnelig pioner. Kristine ble født i Trondheim den 8. oktober 1872, og hun var datter av Jakob Aall Bonnevie, som var kjent skolemann og høyrepolitiker. Da Kristine er 8 år gammel, holder faren et foredrag der han hevder at mann og kvinne har ulike måter å tenke på. Mannen er anlagt for abstrakt tenkning, mens kvinnens tenkning er mer jordnær og korrekt. Hun begynte tidlig i zoologistudiene og ble ekspert på viddeløse marinedyr, som for eksempel sjøpung og hydroider. Hun byttet så til biologi og begynte raskt å studere embryologi. Studiene endte med doktorgrad. Hun tok over ledelsen av Zootomisk laboratorium i 1900 og ble så Norges første kvinnelige professor. Hva har hun betydd for andre kvinner? Bonnevie ble det første kvinnelige medlemmet i det norske vitenskapsakademiet i 1911. Senere etablerte og ledet hun norske kvinnelige akademikers landsforbund. Hun etablerte studiehjem for unge piker i 1916 og Studenters hus i Skuls gate i 1923. Hun satt i bystyret i årene 1908-1919. Med dette åpnet hun nye veier for alle norske kvinner og alle kvinnelige studenter. Hun sørget blant annet for at alle kvinnelige studenter skulle få stipend og mat om de er i feltarbeid. Kristine døde den 13. august 1948. Fra sykesengen fikk hun sendt av gårde sin siste artikkel om unormal utvikling av hjerneceller og spesielle mus. Hun døde, om ikke med støvlene på, men i så fall med hodet på høyt gir.